Vi skal nå inn på uoppstilte ligninger med mange opplysninger, og målet for denne videoen er at du skal kunne sette opp og løse en ligning fra en tekstoppgave som inneholder mange opplysninger. I noen oppgaver er det mange opplysninger å holde styr på. Hvis du skal løse en slik oppgave med en ligning, er det viktig at du først finner ut hva den ukjente størrelsen i oppgaven er. Deretter må vi lage et uttrykk med x og sette dem sammen til en ligning. I vårt eksempel så står det som følgende. Hans Gøran har beregnet at han har råd til å bruke 500 kroner på mobil per måned. Han regner med at han sender 250 sms og at han kan ringe for resten. I tillegg antar han at en samtale varer i 2 minutter i gjennomsnitt. Hvor mange samtaler får han når prisene på abonnementet hans da er at han bruker 89 kroner per måned? For en sms må han ikke betale noe. For å starte en samtale så må han betale 0,50 kroner, og per minutt en samtale pågår betaler han 1 krone og 20 øre. I teksten så er det noen relevante data, blant annet at han beregner at han har råd til 500 kroner mobil per måned, at han beregner å sende 250 sms, og at en samtale i gjennomsnitt varer i 2 minutter. I dette tilfellet vil x være antall samtaler, for vi vet ikke hvor mange samtaler han kan ha. Dette er det vi da skal finne ut. Når antall samtaler er x, får vi følgende uttrykk til Hans Gørans regnestykke. Månedsprisen, den blir bare værende, men så må vi videre fylle inn litt informasjon. Prisen for sms er 0 kroner, og han beregner å da sende 250 sms, derfor multipliserer vi de to. Videre så er det 0,50 kroner for å starte hver samtale, og per minutt så betaler han 1 krone og 20 øre, og da kommer det jo blant annet an på hvor lange samtalene er. Men hvis en samtale bare varer i 1 minutt, så vil jo det tilsvare x. Men vi vet jo at en samtale til Hans Gøran varer gjennomsnittlig 2 minutter, og det kommer vi hvert øyeblikk tilbake til. Men så langt gir dette oss ligningen som følgende. 89 kroner for da den månedlige avgiften, 0 ganger 250 for sms, 0,5x, eller da 0,50x, da har vi multiplisert disse sammen, og 2 ganger 1,20x. 1,20x, det er det som står her. 2-tallet, det kommer fra at det gjennomsnittlige bruket hans beregnes å være til 2 minutter. Hadde gjennomsnittet for samtalen hans vært 3 minutter, så måtte vi multiplisert med 3 i stedet for 2. For her har du da 1,20 multiplisert med samtalen, og da multiplisert med lengden på samtalen her. Alt dette her skal da være lik 500 kroner, som da er det han beregner å ha råd til på en måned. Når vi da regner ut det her til sammen, i en ligning, så vil vi kunne finne ut hva må x være på denne siden her, for at det skal tilsvare da 500 kroner i bruk. Og da starter jo selve opprydningen. Målet med en ligning er at vi ønsker x alene på den ene siden, og da må vi jo begynne å rydde litt her. Vi kan allerede da starte med og rydde sammen at dette her blir jo et x-ledd. Dette er jo et x-ledd. Dette, 0 ganger 250, det blir jo 0. Og 89 er bare en tallverdi, og den tallverdien her ønsker vi over til den andre siden. Da blir det senest slik ut. Denne delen her av ligningen, den ble 0. 0,50x
har vi fortsatt stående her. 2,40x kommer av at vi har ganget 2 med da 1,20x. Da fikk vi det. 500 står jo der fra før. Og minus 89, ja det kommer jo at for å få denne 89'eren bort fra denne siden, en positiv 89, da må vi ta minus 89 på denne siden. Da blir dette 0. Men gjør vi noe på denne siden her av likhetstegnet, så må vi gjøre det samme på den andre. Da blir det da minus 89 på denne siden også. Vi kan også si, ifølge flyttbytteregelen eller metoden, at når du tar et positivt ledd på denne siden og flytter over av likhetstegnet, så blir det til det motsatte. Da pluss blir til minus. Videre, når du da har ryddet opp på denne måten her, så kan du jo legge sammen disse to x-verdiene. 0,50x pluss 2,40x, og da lik 500 minus 89. Legger du de to sammen og trekker da 89 fra 500, får du følgende. Da har du 2,90x på den ene siden er lik 411 på den andre. For å få x alene, så må vi alltid huske at når det står 2,90x, så er det jo 2,90 multiplisert, eller da ganget med x. Vi ønsker å få x alene. Når vi da har 2,90 multiplisert med x, må vi dele på 2,90 på den siden. Men når du gjør noe på den ene siden, må du opprettholde balansen og gjøre det samme på den andre. 2,90x delt på 2,90, ja, det blir 1 det her. Og 1x, det er det samme som x. Når du har det samme oppe, og det bare er multiplikasjon mellom, da kan du stryke det som er likt. Igjen så har du da 411 delt på 2,90. Regner du ut det, så vil du kunne få at x er tilnærmet lik 1,41,7. Altså, Hans Gøran får ca. 142 samtaler ved bruk av dette abonnementet, beregnet på det forbruket han selv har lagt ut at han cirka bruker. Nå ønsker jeg at du skal bruke akkurat den samme metoden som jeg nå har brukt her, bare at nå får du i tillegg to andre abonnementstyper, altså nummer 2 og 3 her. Hvilke abonnement vil det lønne seg for Hans Gøran hvis dette var de da tre abonnementene han kunne velge mellom? Vi har nå gått gjennom den øverste. Nå vil jeg at du skal sette opp ligningen til både 2 og 3, på akkurat samme måte som jeg gjorde med de samme verdiene som jeg brukte. Lykke til når du nå skal finne ut hvilke abonnement som lønner seg for Hans Gøran.